Magnus Stein Gundersen, han skal til Varjorkla Arena på lørdag. Han skal kuske blant annet nummer 6 Orlando Young V75-5, som du selv er medeier på. Løp i kroppen og fortell om løpet på Sørlandet sist. Ja, vi må håpe at løpet har gjort godt. Han var litt tjukk, og jeg tror løpet har gjort veldig godt, men vi vil se det i løpet også. Han må jo regnes som en outsider. Han trener bra i hvert fall, og alt ser bra ut, og sporet var jeg fornøyd med, så går raskt fra start. Så nei, han er en stor outsider. Er det naturlig å være offensiv fra start her? Ja, det må jeg kjenne litt der og da, men han er veldig kvikk ut, altså, så... Og synes det er et billigere løp nå enn det var sist, og distans og alt så. Så nei, det er et fint løp, men han må ha gått fram på løpet. Sist var det vel snakk om drasjelappet, men ble helstengt i løpet. Hva tenker man om hodelag og så videre nå på lørdag? Nei, nå blir det drasjelapper. Jeg tror han hadde, i Sverige hadde jeg åpent hodelag på han, og da blåste han til tett da også, men bestemte helt til siste liten på Sørlandet å sette på en helstengt, og... Og det gikk jo for bra fra start, men jeg tror han løser veldig bra med åpent hodelag også. Det blir nok drarslapp nå.